Sekund. Velkommen til Skont nyttårsshow, folkens. Vi har et episk program i dag på 8... Vi har ikke det. Vi skal først og fremst ta for oss hva filmer som vi gleder oss til i 2020. Og det er noen interessante filmer i år også, skulle jeg si. Neste år også, Kenny. Det er det, og før vi kommer i gang med det, hiver opp noen tomler, del videoen, og takk for at dere følger oss. Yes, vi har plukket jo 10 hver, og ja. Jeg kan jo si med en gang at det er jo ikke alle som er sånn, jeg gleder meg helt alle, og så noen som er veldig jevnt, så noen som ikke kom med så like godt kunne vært med som de som var med. Men foruten det, skal vi bare få litt gang. Og så etter hvert dag så tar vi en liten runde på hva vi sa i fjor, for det er jo alltid leie å høre. Ja, det stemmer. For vi har jo hatt en nyttårsshow i 2018, og hva vi hadde om 2019? Ja, og vi lovte 2018 Irishman at vi skulle ta det opp i år. Oi, her høres ut som at det blir korreks å få. Det kommer senere i programmet når vi har gjennomgått denne topp 10-lista, for vi har satt opp 10 filmer hver som vi gleder oss til, og rangert de, bare så for gøy skyld. Bare for gøy. Så ja. Kenny, du begynner med nummer 10. Min nummer 10 er Death on the Nile, med Kenneth Branagh, er regissør, og det er en fyr som liker veldig godt. Og der har du fått med Gal Gadot og Kenneth Branagh spille. Og Annette Bening, for eksempel, gammel spøkelse. Og dette her er jo, som jeg har forstått det, en oppfølger til denne her mordet på Orientekspressen. Og det er litt sånn Poirot-greier, er det ikke det? Men? Det er Raphael Poirot som er på ferde. Gammelt møl, de drar opp og lager filmer. Ja, du likte ikke noen forhøyning særlig. Nei, det var ikke storvei. Hva setting så du den i? Nei, altså jeg så den på en vanlig kveld. Det er sikkert en tirsdagskveld. Stygt der ute. Det har det. Jeg så den på kino sammen med skremte folk i påskemod. Nei, det var langt ifra den settingen, så den krasjet den litt for meg. Ja. Nei, altså, jeg synes den forrige var koselig, og kidsen min likte den, det betyr mye. Og det var litt sånn god påskefilm, så den burde komme ut i påsken, men den kom ut i oktober. 9. oktober. Så det var min. Yes. Jeg kjører i gang med The Lighthouse. Den... Grunnen jeg tar med, for det er at det er Robert Pattinson og Willem Dafoe i hovedrollene. Hva ler du av Robert Pattinson? Er det derfor? Jeg har så stor fan av han før. Nei, altså, jeg har sett nyere filmer av han som ikke har noe med vampyrer og lignende å gjøre, som viser at han er faktisk veldig dyktig skuespiller. Ja, det er. Sånn at det er veldig mye talent i den kroppen, og i sammen med Willem Dafoe også, som er en fremragende type og skuespiller, så er det veldig mye god lyd også. Der ute, om denne filmen her, at det her er en meget bra filmverk. Så det er jo bakgrunnen av det da, at lyden der ute. Ja, jeg også har, den var den som var aller nærmest med å komme med på listeren min. Og jeg har hørt veldig mye gode ord om han, og det er en av de filmene som kommer sent til Norge. Så det er en som kanskje kan bli nevnt i et eller annet sånn premiesirkus etter hvert. Jeg fort tror at den havner i premiesirkus, ja. Uten tvil. Og her er han litt forsinket. Men jeg lurer på om den er svart-hvitt. Det er svart-hvitt, ja. Jeg også har lyst til å se den. Ja. Da har vi på min 9. plass har jeg gått full commerce og sagt Wonder Woman 1984 heter han av alle ting. Og da er det, jeg har ikke satt meg 100% inn i hvordan dette funker, men det er Patty Jenkins som har lagt den, Gal Gadot med som vanlig, Chris Pine, Kirsten Wiig er også med, men de har reist back to your age, man. Ja, det må de få lov til. Men, de har reist til det 80s, og det er farger, og det må, og jeg likte brukbart godt den forrige filmen, og jeg likte traileren på denne, så egentlig mest traileren jeg har forhold til. Ja, jeg tror det kan bli gøy alt å se det, hva de har fått til av 80-tals støff. Men utenom det da, så er jeg så skuffet av alt sammen DC og alt det de finner på. Så dermed så vil ikke jeg på en måte, jeg gleder meg til at DC kommer med noen filmer som helst. Nei, og da vil jeg glede deg å høre at det kommer en til av han, ikke etter han, det andre, han maskinfyren i DC. Maskinfyren i DC? Ja, han som var med i Justice League. Deadpool, skulle jeg si. Ja, han som er halvrobot, Cyborg. Cyborg, det må vi komme. Jeg kunne ikke vært mindre interessert. Den er ikke med i nærheten av listen. Er det mulig? Nei, vet du hva? Min 9. plass, der har jeg Call of the Wild. Ja.
Det er basert på et, altså Jack Londons sin klassiske roman. Han er filmatisert mer enn en gang før, både TV-filmer og kinefilmer. Mm. Så her går de også igjen laus på en klassiker, sånn som denne Nilen-filmen din. Her er det med Harrison Ford da. Så jeg lurer jo veldig på hva form han er i. Dette kan lande i alle bauer og kanter, og det passer veldig godt til en gretten gammel gubbe i hvert fall denne her tiden. Vet du hva han er i filmen? En gretten gammel gubbe. Ja, det kan han spille, det vet jeg. Nei, vet du hva? Hvis Harrison Ford kommer på jobb, og regissøren har gjort jobben sin, så er jo dette her interessant, tenker jeg. Ja, absolutt. Han var på shortlistene. Og så kommer jeg med en direkte 80s oppfølgerting her. Ghostbusters Afterlife. Og det er regissert av Jason Reitman. Og der har du folk som Paul Rudd med. Og det synes jeg, altså, ting løfter seg med Paul Rudd. For han har den der. Han har vist før at han kan være han litt komiske fyren. I et alvorlig univers hvor ting er farlig og skummelt. Og det er noe av det som er nøkkel med originale Ghostbusters. At det var alvorlige folk. Og det var galskap rundt dem. Og de tok dette seriøst. Ja. Så det har jeg litt tro på. Og så har du med han ene kitten fra Stranger Things. Så uten at jeg vet så alt for mye, så ser det ut som jeg har klart å koke dette ned til en liten sånn kritters småby i USA. Så jeg fikk mye sånn, her har de gått litt der som jeg ville, tror jeg. Jeg håper også det. Han ligger jo på min liste også den her etter hvert. Og jeg håper virkelig jeg får det til. Og at jeg klarer å lukke opp nøklen i nostalgihjertet mitt, og jeg kan kose meg med good old Ghostbusters. Det er en av mine favorittfilmer på den tiden han kom. Og ikke minst så ser jeg at navnet Bill Murray er knyttet til denne her. Ja. På en eller annen måte. Så jeg er spent på hva som skjer. Ja, jeg er også veldig spent på det. Jeg skal bare helle iskaldt vann i blodet ditt og si at Bill Murray og Aykroyd var med i den horrible dame Ghostbustersen som kom for noen år siden. Ja, det er slutt å banne i studio. Ja, stemmer det. Ikke lov. Hva er din nummer 8, Eidis med? Nei, det er The Gentleman. Rett og slett The Gentleman, og det har jo å gjøre med navnet som er koblet til denne her da. Mm. Det har du jo Matthew McConaughey, all Charlie right, Hunnam, right. Michelle Dockery og Hugh Grant også, av alle folk, er med i en slags snodig actionfilm, og det er jo litt gøy alt. Og så har du med den irske fyren som heter... Jerske fyr som heter et eller annet. Ja, ja han, Alexander the Great og de og... Nei, jeg har ikke anelse. Men de navnene er funnet frem her i alle fall, var de jeg sa. Ja. Men det er jo en Guy Ritchie-film, og det kan variere veldig mye, spesielt det siste. Så dermed så lurer jeg fælt på om dette ble bra eller ei. Ja, jeg hadde den på shortlisten min, og den ramlet litt ut, for det traileren var horribel, synes jeg. De hadde en joke som gikk igjen, som var helt håpløs, som en setter et eller annet fuck. Men Colin Farrell var det jeg tenkte på. Ah, Colin Farrell. Og så har du også Charlie Hunnam, for å nevne et par, og Jeremy Strong, som også er dyktige folk. Så det er en av de filmene jeg virkelig håper på. Jeg håper Guy Ritchie får renaissance. Ja, for all del jeg håper han er kommet tilbake i litt form. Det var kult. På min 7 sa jeg The Witches, og det er jo da Heksene, og det var en ok film fra Roald Dahls bok på 90-tallet, som var litt for billig og litt for britisk. Eller ikke for britisk, men var veldig britisk. Nå har de fått med Anne Hathaway, Octavia Spencer, for å nevne noen. Og Robert Zemeckis er regissør, så det er jo ingen tvil om at for min del så er det hovedgrunnen til at dette er interessant. Og jeg håper at han også har kommet på jobb, men jeg er like skeptisk som du ser ut, egentlig. Nei, jeg vet ikke, jeg håper for din del at du får en opplevelse, men jeg er veldig redd for at det kommer til å bli hemmevis med skuffelser på dette. Som sagt, jeg har ikke sånne enorme forventninger, men for jeg er egentlig også litt skeptisk, som jeg ikke sier med at han ikke er britter, for jeg føler det er en sånn britisk ting det der. Men det er en ting som kan bli noe da, for det får jo være for billig. Ja, men nå kommer mitt desiderte skudd i mørket. Oi! Antebellum. Ja. Som da er en snodig konseptfilm, a la Us og Get Out. Altså, det ser ut til å være en litt annen vri. Det er noe twist, det er noe rart, det er noe forandret realtid-opplegg. Du har Janelle Monáe, som da er først og fremst en musikersangerinne som hovedrollen, men har vist seg å være også en ganske dyktig skuespiller. Helt ukjent regissør. Ja. Så derfor er det så skudd i blinde som det går an å bli. Oi, det er typen å la kortfilmer litt sånn diverse. I hvert fall ingenting som er verdt å nevne. Så kanskje, kanskje ikke. Men hvis de får til et eller annet alle typer sånne filmer som Get Out og Us og Ma og sånne ting, så da er det noe her. Har du sett Ma enda, du? Nei, jeg har ikke fått sett den enda. Nei. Ja, jeg har ingen kjennskap til den greia di, så det
kan være interessant. Ja, det, I don't know. På min sjette plass så kommer Bias, og det er en film med Tom Hanks. Og han, jeg har forstått litt sånn at han er her litt sånn alene i verden, og han er støkk med en datamaskin eller et eller annet. Jeg har egentlig ikke satt meg så veldig inn i det, men det er en av regissørene bak Game of Thrones, Battle of Bastards-episoden. Okay. Ja. Men dette går litt på, han er forlatt alene i en post-apokalyptisk jord, Tom Hanks, uten Wilson, men med en datamaskin eller robot eller et eller annet greie sånn. Ikke lese nøye på det, men de tingene der sammen hørtes for meg kjekt. Jeg er veldig glad i post-apokalypse og Tom Hanks. Ja, men det er ikke alt med post i som er bra, som Tom Hanks er med. Nei, ikke The Post. Nei. Men The Postman med Kevin Costner derimot er jo litt middels. Ja, veldig underkjent middels. Men for all del, det kan være noe. Men jeg tror ikke det er en safe bet. Nei, det er det ikke. Nei, langt ifra. Så det, men jeg håper også at han er kul. For jeg liker jo også sci-fi-konseptfilmer da. Og Tom Hanks kan være gøy å se på hvis han har på en måte dukt opp og gjør en god rolle. Det er ingenting hos meg fra fem, eller fra seks oppover som er safe bet. Så er det helt krise. Ja, krise begynner. Ja, jeg kan gå all the way. Ja, min sjette da er Ghostbusters Afterlife, som jeg har fått over til å snakke om allerede. Jeg gleder meg også til å se hva det går i med det vi har snakket om. Så nå kan vi hive meg rett over til deg igjen på 15. Femteplassen din. Femteplassen min, eller femte. Femteplass. Da er jeg Free Guy. Og det er jo denne her litt sånn gamer-filmen med han Ryan Reynolds og Taika Waititi. Men det er ikke han som er regissør her. Er det ikke det, nei? Han bare skuespiller. Det ser sånn ut, for det er Sean Levy. Står der her da. Men jeg vet ikke om mine greier er rett. Men filmen ser unektelig festlig ut. Og det er, ja, det er en slags open world video game, står det. Ja, nei, det ser ut til å være en kosekaramell. Jeg er enig i det, jeg har sett traileren til den. Jeg så den første gang på kino, av alle ting. Jeg har ikke helt fått den trening. Ja, jeg også så den på kino. Så satt jeg der bare, så plutselig bare, hva er dette for noe? Jeg pleier å få med meg all slags på forhånd, litt sånn filmnørd, sant? Ja. Men den så jeg på kino, og koste meg. Jeg bare, hva er dette her? Og jeg fikk lyst til å se den. Ja. Så den ligger også på min, da, ligger på fjerdeplassen min. Han går nok litt i Ready Player One-greier, bare mer humor. Ja. I forhold til referanseting og sånt. Så sånn ut, enig i det. Mm. Min femteplass er Ironbark. Det har du Cumberbatch tilbake igjen, da i den kalde krigstid. Nå skal det være spion, nå skal det være noen muffen, så det skal være snikkerier og greier. Men Benedict Cumberbatch er en veldig kul skuespiller, jeg liker han godt. Og det kan være at det er en kvalitetsfilm. Så jeg vet jo ikke, men jeg kan håpe på det. For en sånn type ting, det liker jeg. Jeg liker litt kalde krigeting, kalde krigting. Jeg har tross alt vokst opp under det. Kjenner jeg litt på huden, skulle jeg si. Men jeg synes det er et interessant tema, så jeg håper jeg har fått det. Ja, jeg er nok litt mer skeptisk enn deg. Jeg vurderte å ha den, men den er ikke engang på shortlisten min. Men jeg liker Cumberbatchen, så jeg håper den er bra. Det gjør jeg. Ja. Så var det min nummer 4. Den har ikke sitt norsk kinodato på, fant jeg ut helt på tampen her, men det er i 18. september i UK, men det heter Last Night in Soho. Og det er en ung jente som er veldig opptatt av mote og sånt, som plutselig får en mulighet til å endre 60-tallets England. Og der treffer hun idolet sitt, og, men det som begynner å komme frem er at London er ikke det som hun helt trodde. Det begynner å ramme litt fra hverandre. Det begynner å skje litt sånn shady ting, og det er Edgar Wright som er regissør. Så her er det veldig mye rart som kan skje. Har du sett noen Edgar Wright-filmer, Elisman? Jeg har sett Edgar Wright-filmer. Ja. Det har jeg ikke husket titlene på dem, men navnet var veldig kjent. Men hva var det han har nå igjen? Ja, han har jo den der zombie-filmen som du introduserte meg for i sin tid. Britisk... Ja, med disse sånne funny people. Er det han? Ok. Ja. Shaun of the Dead? Yes, Shaun of the Dead og de. Stemmer det. Ah, ok. Og det er nok Baby Driver og The World's End og sånne filmer, så du kan si det er i stor grad grunnen til at Last Night in Soho er veldig interessant, og litt time travel og sånt. Ja, jeg kan være enig, jeg undersetter deg på det når jeg vet at det er han det snakker om. Mm.
Av og til ikke, all research er ikke de har grunnet alltid. Nei, sånn. Men Last Night I Saw høres veldig interessant ut. Støtter deg i den. Mm. Min fjerde er Free Guy. Så ja. Det er, som nevnt, Ryan Reynolds, open world gaming, snodige greier, ser kult ut. Videre. Ja. Din treie. Min treie er 1917. Som så. Min også er! Yeah! Yeah! Det fungerer jo ikke som mennesker. Akkurat så fjort. Ja, ja. Dette er jo filmen som minner litt om Christopher Nolan sin måte å lage krigsfilm på ut fra traileren. Mm. Bare det første verdenskrig, og det er noe jeg har etterlyst i lang tid, for jeg er veldig interessert i første verdenskrig, og det er det ikke mye av. Nei, det støtter jeg 100% på. Det er best portrettert i Blackadder sesong 4. Utenom det, så er det rimelig useless. Nei, det var lite bra fra den krigen. Ja, er det nok i reile? Jeg kommer ikke på en film, vet du. Jo, det er jo det. Er det det? Men det er nok ja, godt nok. Ja, selvfølgelig er det, men ikke sånn. Det har ikke kommet noe sånn med brask og bram de siste 10-15-20 årene som jeg har fått med meg fra første verdenskrig. Nei, altså, andre verdenskrig har stukket med det meste. Og hvis det har vært første verdenskrig, så har jeg veldig fått sånn Flying Ace-movies. Ja, det har det blant annet vært. Ja, det stemmer. Så den gleder jeg meg til. Den er rett rundt hjørnet. Den er alt for sen i Norge, for den har vært i lange tider i USA. Og den, jeg har ikke sett en anmeldelse, men jeg har sett overskrifter på at dette her er Good Times. Captain America første, ikke det? Wonder Woman? Det er andre verdenskrig. Wonder Woman er for første. Det er første verdenskrig. Ja. Det er det beste vi har uten Blackadder, da. Så, ja. Nei, jeg støtter det, Bjørn. Jeg gleder meg også til å se litt fra første verdenskrig. Litt for lite vist. Mm. Og det var også en forferdelig krig der de var veldig mye stillestand med to steile fronter mot hverandre som var en milevis av lange, og de gikk rundt i disse herene skyttergarmene sine oppe når jeg mente, og det var en dead man zone, og det var ja, de sto der støkk gjerne en måned og vant 1 centimeter jord. Ja, det var helt vilt. For de som har spilt Civilization, så vet de at det er sånn akkurat når teknologien er kommet at alle bare har gevær, ingen har kanon enda, så er du støkk, vinner ingen. Stemmer det. Ja. Yes, da ja. Var det over på toen. Ja. Yes, da har jeg June. Har du også den? Jeg har den på nummer 1. Ja, men da kan vi bare ta felles snart. Ja, ja. Ja. Mange grunner til at jeg gleder meg i denne filmen. Du har en regissør som heter... Ja, Denis Villeneuve. Ja, og han har vi nok begge veldig, veldig sansen for. Mm. Josh Brolin er jo alltid en pluss. Rebecca Ferguson, Oscar Isaac, Javier Bardem, Jason Momoa, Dave Bautista, Zendaya. Altså, her har du mye kjente gode fjes. Det har du. Ja. Og jeg tror jo det her kan bli veldig gøy, veldig interessant, og ikke minst så tror du bare kan glemme den David Lynch-filmen. Ja, for det er et kunstsyreprosjekt, så det er noe ja, helt annet. Så, ja, det er noe helt annet. Så er det også opphavet til denne filmen din. Her nå er ikke David Lynch-filmen. Du har jo et bakgrunnsmateriale som kommer på bøger, som ikke har noe med David Lynch-filmen gjør. Mm. Så det er et ferdelagt univers der, og historier som blir tatt av. Så det kan være noe helt annet enn det David Lynch viste. Selv om selvfølgelig, du har jo Spices, du har Conan, du har liksom de rasene, du har opplegg, men det blir garantert noe annet. Garantert! Vet du hva? Vi er nødt å se Dune i Skunds videoverden før den filmen der. Ja, det er en erfaring for å komme til skje. Det må vi. Men i alle fall sci-fi, rett regissør. Det er veldig mye stor på regissør her. Utrolig kult at det er akkurat han. Det måtte være han og Nolan som måtte ta tag i dette. Jeg er enig i det. Støtter vi det. Spennende. Yes, og da er det nummer 1, som da er din nummer 2 går ut ifra. Og det er Tenet. Eller heter han Tenet? Eller Høres ut som konkurrent til Telenor og Telia. Ja, det er det. Ja. Det er opphavet, nå skal de starte det. Så her står det, det er en dokumentar når de starter opp, når de skal kjempe mot Telenor. Stemmer det. Og nå er det igjen veldig regissørbasert for min skyld, og det er Christopher Nolan som gjør at den filmen er her. Så 3 av de 4 øverste filmene mine er basert på regissør nesten. Ja, det er det på meg også. Det er ikke tvil om at dette er koblet til regissøret. Nei. For det er... Nolan har vist at han er filmskaper av rang. Det er alltid et eller annet interessant med hans måte å takle det å lage film på. Og han er med å lage et innovativt filmspråk. Stemmer det. Og så, han kødder jo med tid. Og det er veldig kult. Og man har køddet alltid med tid, alle det filmene. Det virker som at det er gjennomgående. Ja. Og det er veldig kult, for du sitter litt forundret på kinoen og sånn. Ja. Hva var det nå? Så, sånn, ja. Time is a circle. Love is the answer.
Nei, men det, jeg digger det greiene der. Så Nolan, ja, han er på hullet mi, som at jeg, uansett hva han skal lage, så vil jeg følge med, og jeg skal gå og se det. Men sier, denne traileren er ikke imponerende i det hele tatt. Det eneste gangene jeg sperrer opp øynene, er når ting begynte å gå bakover. Og de begynte å, og da var det virkelig kødd med tida. Du fikk se at det var kulehål, og så sier han en til andre at, ja, hva skjedde her? Det har ikke skjedd enda. Og så begynner det å skje. Da tenkte jeg bare, det der har jeg ikke sett siden Red Dwarf. Så det... Nei, ja, det ser men, virkelig interessant ut. Når det er sagt, der har du med gode folk som John David Washington, som noen gjerne kjenner fra Ballers, som jeg synes er en kul serie. Så har du Robert Pattinson igjen. Mm. Du har Kenneth Branagh og Michael Caine. Og Michael Caine igjen! Ja, han er alltid med. Selvfølgelig han, ja. I beste fall, det å si, beste fall i huset. Stemmer det. Klarer ikke å lage film uten Michael Caine. Så hvis vi tar en kjapp oppsummering, ser dette ut som et bra filmår i forhold til fjor, synes du? Sånn i utgangspunktet. Altså, ja. Altså tølelsesmessig, ja, altså tøler du at dette er good shit? Halleluja, ja. Ja, ok. Uten noen som helst tvil. For det at, sånn som i år, så har det ikke, at det har ikke Willy Njø vært på banen, og Nolan har ikke vært på banen. Nei. Sant, og nå kommer de jo. Begge to dette året her. Det er magisk som en av filmskapene som kommer. Mm. Det var jo Tarantino nå i år. Ja, det var Tarantino. Det var ikke så mange andre på en måte som hadde sånne, ja, veldig, sånne filmprosjekter liksom. Veldig høy franchise-faktor. Og her har du de 3, 4, 5, 6, 7. 7 øverste filmene mine er ikke en franchise. Ja, det, jeg har en vel, som da er Ghostbusters, resten er ikke franchises. Ja. Så det er ganske morsomt. Det er ingen Marvel-filmer, det er ikke noen, omtrent ikke Disney-innslag, fra min side i hvert fall. Nei. Så det er ganske snodikt. Det er ganske snodikt. Jeg tar en veldig kjapp honorable mentions. No Time to Die, James Bond kommer jo, det må jo nevnes. Jeg er ikke superfan av disse her Daniel Craig, James Bond-filmer. Nei, det er ikke heller. Men det som jeg er fan av, det er når kino blir en event, og det blir det å se James Bond. Ja, det gjør det alltid. Det er sant. Det holder kinoen i hevd, men her er det. Jeg gjør det. Og så er det Black Widow-filmen. Mange som gleder seg til den, så det er verdt å nevne. Jeg er litt som begjæret. Greyhound, krigsfilm, båt marinegreier med Tom Hanks. Jeg tror det, liksom. Det kan være, jeg vet ikke. Artemis Fowl, som jeg hadde på lista i fjor. oppfølgende Halloween gleder jeg meg til. Eternals, det er jo da film 2 i fase 4 av Marvel. Og det kan selvfølgelig bli episk, for nå må de på en måte begynne litt på ny. Men det er helt ukjent enda, så vi tar ikke si så mye. Stemmer det. Så Stillwater med Matt Damon, som jeg nevnte. Ja. Mm. Hadde du noen, eller var de godt representert? Relativt, Jojo Rabbit også, med film av Aika Tatiti. Ja. Den kan jo for så vidt være en interessant greie da, der du har noen virkealternativer i virkelighet med en Hitler som springer hopp rundt i skogen og et cetera, jeg vet ikke. Det ser helt snodikt ut, men jeg tror det kan være ganske underholdende. Tenk av at Hitler har jo fått en navn. For de som ikke vet om det, så er det mann bak Thor Ragnarok, som også hadde den veldig behagelige stemmen i Thor Ragnarok. Ja, stemmer det. Yes, skal vi gå litt inn på hva vi sa i fjor? Yes, dette sa vi i fjor. På 10. plass hadde jeg Dumbo med Tim Burton, og den har jeg jo frem, for jeg mente at den hadde forbedringspotensial. Det har han ennå. Ja, det har han. Det ble en av de verste filmene jeg så i fjor, så den var det ingen grunn til å glede seg. Ja, han tok støyken, jeg slapp å se han heldigvis. Stemmer det, og du hadde jo Lion King, for du mente det var en ganske kul trailer. Mye folk kom, nye folk kom inn, og så lo jeg høyt av det. Fordi jeg mente at dette her ble basically samme filmen om igjen. Det ble det jo sånn sett, men de klarte å skvise ut litt mer innhold igjen, men uten at det var noe mer verdi for det. Stemmer det. Sånn er det jo, det ser det. Og det er godt, du sa en av de udødelige ordene at bare vent, nyttårsshow 1920, da skal vi se om det er rett. Nyttårsshow 1920, ja. Ja, du kalte det det. Ja, jeg gjorde jo det, ja. Ja, stemmer okay, det. Såpass. Yes, på 9. plass hadde jeg Spider-Man Far From Home. Den mente jeg ble ok, og du også mente den ble helt ok. Og det ble han, hverken ja, bedre eller mindre. Og så gjeste du frem med Toy Story 4. Var du fornøyd med den? Ja, nei, jeg var ikke det. Den endte faktisk opp med å bli litt forglemmelig for meg. Det ble den dårligste filmen i franchisen. Ja. Enkelt og greit, ja, uten noen som helst tvil. Ja, hva du følte han manglet egentlig? Nei, han manglet it-faktor. Ja. Altså, de hadde klart å lage 3 filmer som var veldig gode, ja, med en omtrent en sånn oppbygning som er helt motsatt av det alle andre filmer har klart før, i ja, forhold til å holde på en måte på en good feeling, da,
og lage en veldig god trilogi med god avslutning, alt er bare perfekt avsluttet. Ja. Det hadde jeg egentlig gjort i toen også, og så kom det jo trinn, klarte det igjen, og så, ok, de har bevist det før, så kanskje de pigene klarer det en gang til, men det gjorde det ikke. Nei. For meg i hvert fall. Nei, jeg var ikke helt investert i det heller. På min 8. plass hadde jeg Øss, og den var jeg, synes jeg, veldig spennende på traileren, og du nevnte at du også synes det. Og der endte vi vel for så vidt opp begge to, men jeg synes det var en ganske bra film. Absolutt, det var en positiv, bra film. Stemmer det, så det er lov å treffe også. Du hadde Captain Marvel, jeg var vel mer fornøyd med den. Hvorfor hadde jeg det? Jeg vet ikke. Ja, altså, du argumenterte for at det var en oppbygging til den nye... Endgame. Ja, i tillegg til at dette skulle være mest powerful being som har vært i den verden, bla bla bla. Og det var det. Det var bare ikke så veldig spennende. Nei, det stemmer. Jeg er enig i det. Det var ikke så stort. Så det jeg ga nok litt for god karakter selv, når jeg hadde sittet nok, for det sank i det kvart. Ja. Men jeg hadde da Artemis Fowl på 7. plass, og du hadde ingen formening om han. Den blir for glemmelig, sa du etterpå. Den har ikke eksistert enda, så det vet vi ingenting om. Den kom i år, sier de, men jeg ikke har med lister igjen. Og du hadde Gemini Man. Kult konsept, god regissør. Å, herre min. Alt jeg har sagt i et liv. Ja, det er herlig. Men vet du hva, jeg også synes jo den var nesten på lister, husker jeg. Men jeg var litt sånn. Ja, nei, men sånn er det jo. Men jeg har ikke sittet den engang, jeg synes bare han så ikke drit ut at jeg orker ikke. Ja, det er ikke alt som treffer i denne verden, sånn er det. Sjetteplass har jeg Amundsen. Jeg er litt skeptisk til manus, for det er hun damer. Hadde ikke gjort noe særlig før, som jeg likte. Du var interessert i emnet, men hadde ikke så litt som middelstrupfilmen. Og den ender opp med å være, jeg likte han for så vidt, men han er utvilsomt rart skrevet og rare peiser. Det var veldig lite imponerende for min del. Jeg, i forhold til at de tar opp en sånn figur da, fra Norges historien, så synes jeg det var veldig snodig vinklet med historien, måten de alltid gjør det på. De prøvde å være kreative. Ja, det må alle bare prøve å være kreative, men jeg synes det ble på en måte et veldig traust, kjipt bilde av han Amundsen, som en av våre største helter i historien. Og da er ikke tvil med alle som har vokst opp, som har gjort store ting, har på en måte litt sånn småkjipe ting på personfronten. Men er det det som er verdt å vise? Nei, jeg kunne gjort det annerledes. Jeg vet ikke. Det er veldig dratt ned landjorda med personlige forhold. Så bare, ja vel. De prøver å skape dybde, vet du. Men jeg vet ikke om det... Jeg er litt enig med det. Nei, ja. Men du hadde jo da Alita Battle Angel fra andre år på rad. Så litt rart ut. Kan bli veldig bra sammen. Fra andre år på rad? Ja, vi hadde han... Jeg tror begge hadde han året før. Og kom han senere? Ja, den ble utsatt i... Ja, det ser du. Men den, jeg likte den, jeg. Nei, jeg synes den var kjempegud, ja. Og jeg, der har jeg lyst til å ha oppfølgeren. For jeg synes, jeg vil ha mer fra den verden. Og jeg likte den. Det var en spennende avslutning. Det er, når du klarer å lande sånne typisk sånne sci-fi-konsept-ting som det der, det synes jeg er dritkult. Og det synes jeg de klarte. Stemmer det. Ja. Femteplass hadde jeg Chaos Walking. En dystopisk verden hvor hvor en kan høre bilder i strøm, et eller annet, I don't know. Sci-fi-konsept-ting med Daisy Ridley og Tom Holland, Mads Mikkelsen. Den gleder jeg meg veldig til. Den har heller ikke eksistert enda, og den er på vei i år igjen. Så det er, ja, det er god regissør og alt. Den, ja, jeg kan ikke ha mening om noe som ikke finnes. Nei, jeg er enig i det. Du hadde Rocketman. Jeg hadde Rocketman. Og det er du sikkert veldig glad for. Ja, den leverte som du sang den. Ja. Bokstavlig talt. Nice. Jeg likte den veldig, veldig bra. Det var en kreativ måte å gjøre en biografifilm på. Ja. Der de da lagde en slags musikal og biografi og liksom salige smørja, som fungerte veldig bra. Nei, jeg digger jeg også, mener jeg. Jeg er enig med deg. Det var en original måte å gjøre det på. En ganske bra film. På fjerde plass hadde begge Ad Astra. Og jeg sa vel at hadde Nolan vært regissør, så hadde det vært min nummer en film. Men jeg var litt skeptisk til regissøren, selv om Brad Pitt og alle Space Cowboys var med. Det gjorde jeg veldig rett i, for dette her er for meg ubrukelig møl. Det er faktisk det, selv om det er kvalitet i bilder og sikkert følelser og diverse. Men det var ikke det jeg kom for å se. Jeg følte meg lurt. Det gjorde jeg også da, for jeg forventet at jeg skulle ta litt større spørsmål ja. og levere litt mer undring. Ja.
I stedet så bare drepte de barnet i meg. Og så filleriste jeg meg hjemme blødende ut fra kinosalen. Så det var, jeg følte meg litt sånn småvoldtatt etter å sitte i den filmen der. Hva er det de gjort med meg? De får, ja. Så den er nå for, jeg skal til seg forglemmelig, men jeg kommer ikke til å glemme at jeg var så galt. Men det er det samme som jeg gjorde med den ja, månlandingsfilmen. First Man, ja. Ja, det kunne vært samme, ikke så. Ja, jeg også, ja. Og de som liker den måten å gjøre det på, ja. Men jeg synes jo at det skal bygge mer større opp under den, en av de største hendelsene som har vært noensinne i verdenshistorien. Og så igjen, nå skal det koke det ned til han mest kjedelige personen på planeten, skal de vinkle det til. Ja, de gjør om kjekke, interessante sci-fi-er om til drama som kunne vært gjort for en kaffekopp i stedet. Det kunne vært filmen Buzz, heller. Ja. Buzz Aldrin, nå hadde jo 10 ganger mer personlighet enn Neil Armstrong. Men det er noe så. Ja, det er dårlig. Second Man, kunne de lagt. Ja, riktig. Ja, ok. Treblast på meg. Once Upon a Time in Hollywood. Og da tippte jeg, håpte jeg og trodde og tippte at Tarantino skulle gå for alternativ virkelighet igjen. Litt sånn Inglourious Bastards-aktig. Jeg følte jeg traff, for så vidt. Og så likte jeg filmen veldig godt. Du hadde Star Wars The Last Jedi. Du var litt skremt av Star Wars ting, men du håpte dette ble bra. Ja, lov å håpe. Altid lov å håpe. Kjekt å håpe på ting. Ja, kjekt å håpe. Men ja, det er ikke sånn jeg håpet han skulle. Enkelt og greit. Nei. Avengers hadde begge to. Ikke så mye man sier, men var alle ganske fornøyde. Ja da, den leverte det han skulle den, så det var absolutt. Jeg hadde Star Wars førsteplass. Det forstår jeg ikke, for jeg var alvorlig skeptisk til J.J. Abrams skulle ødelegge alt, og at dette skulle bli bare rod, for det er egentlig ja, hele greia. Ja. Og at og de har, jeg synes Star Wars har tradisjon for å avslutte trilogien sin litt svagt, og det synes jeg de gjorde nå. Einar hadde nummer 1, Once Upon a Time in Hollywood. God underholdende film med vanvittig persongalleri, forventet du, og det fikk du. Det fikk jeg. Ja. Det leverte så det monna og sang og all slags, og det er uten tvil årets film for meg. Ja. Det kommer til å komme tilbake igjen i et annet format også, men den er reiv. Den var bare kongen, og sitter den igjen. Koser meg faktisk enda mer. Det er så kul film. Ja, fantastisk. Det er veldig bra film. Sammen veldig kjapt et par honorable mentions. Vi nevnte begge at Shazam. Det ble interessant. Det er litt sånn big møte superhelt. Ja, det var litt underkjent for min del. Yeah. Ramlet litt sammen og litt sånn. Ja. Men ja, hadde litt sin små gøy ting, men han klarte, han leverte ikke nok. Nei. Det ble for flatt etter hvert. Jeg er helt klar. Han var helt grei, og så raste litt sånn. Hellboy, nevnte du, kunne bli en stor hit. Gode greier. Slo ikke, vet du hva, den leverte ganske dårlig rundt omkring og, det gjorde den underleverte, virkelig. Og så kommer mitt flaueste øyeblikk. Jeg hadde litt tro på den Men in Black. Den så litt festlig ut, spesielt på grunn av casting. Einar viser som han er null tro på dette etter sitt traileren. Det er helt rett i, for det å klare å lage Hemsen og hun damer så utrolig lite morsomme, det er fantastisk gjort. Ja, nei, det var... Det var ikke en laugh. Ikke en laugh nei, med Hemsen. Nei, det var stakker. Stakker, Chris. Ja. Holder på sånn. Og den siste honorables ikke du fikk med, det var Brightburn, så du aldri kom på navnet på i fjor. Ja. Men der har du... Ja, den var for så vidt bright nok, den. Ja, da. Yes, det var det vi hadde i årets show. Da det kom et nytt år med sannsynligvis nye ting vi finner på, nye sprell. Prøv alltid å forbedre oss, så det går jo å skrive i kommentarfeltet hva film var det dere ser frem til i år, og ikke minst hva har dere lyst til å se mer av Skunt i 2020. Mm. Ja, skal vi si godt nytt år. Ja, det kan vi for så vidt si, folkens. Takk for det gamle, ikke det hva det sies. Mm. Og så er vi tilbake igjen over nytt år. Som Kenny sier, med masse nye, spennende ting. Videoverden kommer garantert til å komme med en eller annen episode, her og der. Slengt ut i bildens sky, for det er at vi gjør det som passer oss. Vi er jækla flinke sånn. Ja, vi gjør akkurat det vi vil med. Nei, det stemmer det. Anarki-TV, det er det. Ja. Ja, Skunt Anarki-TV, det er oss. Stemmer det. Mr. Exit Crate, godt nytt år. Ha det.